Det er en kjent sak at når meningene i samfunnet er delte om et bestemt viktig saksområde, så deler vi ofte inn folk etter meningene på dette viktige området, også når det gjelder disse menneskenes meninger på helt andre saksområder. Derfor har vi alle vanskelig for å være konsistente i vår offentlige vurdering av andre mennesker, i stedet for å gi åpent og ærlig uttrykk for at vi er enige i noe og uenige i noe annet, velger vi nok ofte en meningsmessig ensidighet ut av, en ensidighet som altså ofte har referanse til enighet og uenighet på angjeldende kjerneområde. Denne tilbøyeligheten til ensidig meningsplassering kan være en ganske så farlig mekanisme i en pågående polariseringsprosess, og er ganske klart en integrert del av et oss-og-dem-perspektiv, der mennesker entydig grupperes i en av to båser.